Terje Vigen av Henrik Ibsen. Der bodde en underlig gråsprengt inn på den ytterste nøgne ø. Han gjorde visst ikke et menneske men, hverken på land eller sjø. Dog stundom gnistret hans øyne stygt, ja, helst mot uroligt veir. Og da mente folk at han var forrykt, og da var det få som uten frykt kom Terje Vigen nær. Siden jeg så ham en enkelt gang, han lå ved bryggen med fisk. Hans hår var hvitt, og han lo og sang, og var som en ungdom frisk. Til pigene hadde han skjemt som ord, han spøkte med byens børn. Han svingte sydvesten og sprang ombord. Så heiste han fokken, og hjem han for, i solskinn, den gamle ør. Nå skal jeg fortelle hva jeg har hørt, om Terje fra først til sist. Og skulle det stundom falle litt tørt, så er det dog sant og visst. Jeg har det just deg fra hans egen munn, men vel fra hans nærmeste krets. Fra deg som stod hos i hans siste stund, og lukte hans øyne til fredens blund, da han døde høyt i ditt ress. Han var i sin ungdom en vild krabat, kom tydelig fra far og fra mor. Og havde alt døjet mange dravat, som yngste jungmann ombord. Siden han rejste til Amsterdam, men længtet nok hjem til slut. Og kom med foreningen kaptein Pram, men hjemme var ingen som kendte ham, som rejste som liten gutt. Nå var han vokset sig smuk og stor, og var dertil en velklædt knægt. Men døde var både far og mor, og saktens hans hele slægt. Han styret en dag, jeg kan henne to, så ristet han sorgen av. Han fant ei med landjorden under seg ro, men da var det bedre å bygge og bo på det store bølgede hav. Et år deretter var Terje gift, det kom nok på i en hast. Folk mente han angret på den bedrift. Som bandt på et sett han fast, så levde han under sitt eget tak. En vinter i sus og dus, kjent ruten i skimte som klareste dag, med små gardiner og blomster bak i det lille rødmalte hus. Da isen løsnet for Lindværs bør, gikk Terje med briggen på reis. Om høsten, da grågåsen fløy mot sør, han møtte den underveis. Da falt som en vekt på matrosens bryst. Han kjente seg sterk og ung. Han kom fra solskinnets lysende kyst. Akter lå verden med liv og lyst, og for baugen en vinter tung. De ankret, og kameratene gikk med landlov til sus og dus. Han sendte dem ennå et lengselsblikk, da han stod ved sitt stille hus. Han gløttet inn bak det hvite gardin. Da så han i stuen to. Hans kone satt stille og hespet lin, men i vuggen lå frisk og rød og fin. En liten pike og lo. Det sagdes at Terje sinne med ett fra denne stund fikk alvor. Han trellet og slet, men han ble aldri trett av å vugge sitt barn i blund. Om søndagskvelden, når dansen klang vilt fra den nærmeste gård, sin gladeste viser han hjemme sang, mens lille Anna lå på hans fang. Og drog i hans brune hår. Så lakket og ledet til krigens år, i 1809. Ennå går sjagn om de trengselskår som folket da stredes i. Engelske kryssere stengte hver havn, i landet var misvekst og nød. Den fattige sultet, den rike led savn. To kraftige armer var ingen til gang, for døren stod sot og død.
Da sturet Terje en dag eller to, så ristet han sorgen av. Han mintes en kjenning, gammel og tro, det store bølgende hav. Der vester har enda hans gjerning liv, i sagne, som djerveste dåd. Da vind kulet litt mindre stiv, Terje Vigen rodde for barn og viv, over havet i åpen båt. Den minste sjekte der var å få, ble valgt til hans Skagens fart. Seil og mast lot han hjemme stå, slik tyktes han best bevart. Han mente nok Terje at båten bar, om sjøen kom litt på tvers. Det jydske rev var vel svært at gå klar. Men verre, den engelske Man of War, med ørne øyne fra Mars. Så ga han seg trøst i lykken i vold, og tok til årene vast. Til Flatstrand kom han i god behold, og hentet sin dyre last. Gud vet, hans føring var ikke stor. 3 tønner bygg, det var alt. Men Terje kom fra en fattig jord. Nu havde han livsens frelse ombord. Det var hustru og barn, det gjaldt. I 3 nette og dage til toften bandt den sterke, modige mann. Den 4. morgen, da sola rant, han skimta ei tåkerand. Det var ikke flyktende skyer han så. Det var fjell med tinde og skar. Men høgt over alle åsene lå, imene sadelen brei og blå. Da kjente han hvor han var. Nær hjemme var han en stakket tid. Han holder ennå vel ut. Hans hjerte seg løftet i tro og lyd. Han var nær ved en bønn til Gud. Da var det som ordet frøs på hans munn. Han stirret. Han tok ikke feil. Gjennom skodden som lettet i samme stund, han så en korvett i hestenes sund og duve forbakkede seil. Båten ble ranet, det lød et signal, og nærmeste løpet var lykt. Men solnedgangsvinden blaffret skral, mot vest gikk Terjes flykt. Da fyrte det jollene fra rælingens kant, han hørte matrosene sang. Med føttene stemte mot sekten sant. Han rodde, så sjøen fosset og brant, og blodet fra neglene rant. Slingen kalles de blinde kjæra litt øster for Homborgsund. Der bryter det stygt i Pålands vær, under 2 fot vann er det bunn. Der sprøyter det hvitt, der glittrer det gult, selv den stilleste havblikksdag. Men om dønningen går aldri så hult, innenfor er det til tider smult, men med brekkende bølgedrag. Dit inn Terje Vigens skjekte for, lik en pil mellom brått og brann. Men bak efter ham, i kjølvannets spor, jog jollen med 15 mann. Da var det han skrek gjennom brenningens hus til Gud i sin høyeste nød. Innerst der inne på strandens grus sitter min viv ved det fattige hus og venter med barnet på brød. Dog høyere skrek nok de 15 enn han, som ved lynger så gikk det her. Lykken er mer enn engelske mann, på vov mellom Norges kjær. Da Terje tørne mot båens topp, da skuret og jollen på grunn. Fra stavnen bød offiseren, stopp! Han hever en åre med bladet opp, og hugg den i skjektens bunn. Spant og planker for hugget brast. Sjøen sto inn som en foss. På 2 fot vann sank den dyre last. Dog sank ikke Terjes tross.
Han slo seg gjennom de væpnede menn og sprang over æsingen ut. Han dukket og svømte og dukket igjen. Men jollen kom los, hvor han vendte seg hen, klang sabler og rifleskudd. Jeg fisket han opp, han førte oss ombord, korvetten ga seierssalut. Akter på hytta, stolt og stor, står sjefen en 18-års gutt. Hans første batalje gjaldt Terjes båt, de kneiste han mys og kjekk. Men Terje visste ei lengre rør, en sterke mann over bønn og grål, i kne på korvettens dekk. Han kjøpte med tårer, de solgte ham smil. De åkret med spott for bønn. Det kulte fra øster til havs med il, sto Englands seirende sønn. Da taug Terje Vigen. Nå var det gjort. Nå tok han sin sorg for seg selv. Men de som ham fanget, fant sært hvor fort at noe var like som været bort fra hans pannes skyede velv. Han satt i prisonen i lange år, det sies i fulle fem. Hans nakke ble bøyet, grått ble hans hår av drømmene om hans hjem. Noget han bar på, men gav ei beskjed. Det var som hans eneste skatt. Så kom 1814 med fred. De norske fanger og Terje med førtes hjem på en svensk fregatt. Hjemme ved bryggen han steg i land med kongens patent som los. Men få kun kjente den gråsprengte mann der reiste som ung matros. Hans hus var en fremmeds, var der blev av de to, han der inne er for. Da mannen forlot dem og ingen dem gav, så fikk de til slutning en felles grav av kommunen i fattig folks jord. Årene gikk, og han røktet sin don som los på den ytterste ø. Han gjorde visst ikke et menneske ondt, hverken på land eller sjø. Men stundom gnistret hans øyne stygt, når det brøt over våer og skjær. Og da mente folk at han var forrykt. Og da var det få som uten frykt kom Terje Vigen der. En månedsvinds kveld med pålandsvind kom der liv i losernes flokk. En engelsk yacht drev mot kysten inn med revnet storseil og fokk. Fra fortoppen sendte det røde flagg, et nødskrik foruten ord. Litt innenfor gikk der en båt over stag. Den vant seg mot uværet slag for slag, og losen sto støtt ombord. Han tykte så trygg, den gråsprengte mannen. Like kjempe i rattet han greip. Jåten lystra, stod atter fra land, og båten som etterpå slep. Låden med lady og barnjarn kom akter, han tok til sin hatt. Jeg gjør deg så rik som du nu er arm, hvis frelse du bærer oss på brenningens arm. Men losen slapp ror og ratt. Han vitnet om kinnen, det lo om hans munn, lik et smil der omsider får makt. Innover bar det, og høyt på grunn, sto lordens prektige yacht. Den sviktet kommando, i båtene ned, my lord og my lady med meg. Den slår seg i splinter, jeg vet beskjed, men innenfor ligger den trygge led. Mitt kjølspor skal vise gjør vei. Morilden brente, der kjekten fløy, mot landet sin dyre last. Akter stod losen sterk og høy, hans øyne var vilt og kvast. Han skottet i le mot gæslingens topp, og til lavvaten mot hesternes hund. Da slapp han ror og stagseil strått. Han svinte året med bladet opp og fuglet i båtens bunn. Inn stod sjøen med skumkvitt sprøyt. Det raste på vraket en strid. Men moderen løftet si datter høyt på armen av redsel kvit. Anna, mitt barn, hun skrek i sin ve.
kjente og bivret den gråsprengte mann. Han fatta om skjøtet, drev roret i le, og båten var fast som en fugl å se. Slik for den i brått og brann. Den tørnet, de sank, men havet var smult der innenfor brenningens krets. Oppover rakk seg en langgrunn skjult. Der sto de i vann til knes. Da ropte lorden. Kønn båens rygg! Det svigda! Det er ingen flo! Men losen smilte. Nei, verdig trygg. En sunken sjekte med tre tynner bygg. Er båen som bærer oss nu? Det er ljog et minne om halvglemt dåd. Ligger et lyn over lordens trekk. Han kjente matrosen som lå med gråt i kne på korvettens dekk. Da skrek Terje Vigen, alt mitt du holdt i din hånd, og du slapp det for ros. Et øyeblikk ennå, en gjengjeld er voldt. Da var det den engelske stormann stolt, bøyet kne for den norske los. Men Terje stod støttet til ålens skaft, så rank som i ungdommens år. Hans øyne brant med ubendelig kraft, for vinden flommet hans hår. Du seilte i mak på din store korvett. Jeg rodde min ringebåt. Jeg trellet for mine til døden trett. Du tok deres brød, og det falt det så lett. Å håne min bittre gråt. Din rike lady er lys som en vår. Hennes hånd er som silkefin. Min hustrus hånd, den var grov og hår. Men hun var nu allikevel min. Ditt barn har gullhår og øynene blå, som en liten vår herres gjest. Min datter var intet å akte på. Hun var, Gud bedre det, mager og grå, som fattigfolks barn er flest. Se, det var min rikdom på denne jord. Det var alt hva jeg kalte mitt. Det tyktes for meg en skatt så stor, men for deg veide det bare lett. Nå er det gjengjeldelsens time som rår, tid du skal friste en stund. Det som vel kommer opp mot de lange år, som bøyde min nakke, blekte mitt hår, og senkte min lykke på grunn. Barnet han grep og svinget det fritt, med den venstre om ladyens liv. Tilbake, my lord, et eneste skritt, og det kostet deg barn og viv. På sprang sto britten til kamp på ny, men armen var vek og matt. Hans ånde brente, hans øyne var sky. Hans hår, så kjendes ved første gry, ble grått i den eneste natt. Men Terjes panne bar klarhet og fred. Hans bringe gikk fritt og stilt. Ærbødig løftet han barnet ned og kysset dets hender mildt. Han åndet som løst fra et fengselsvelv, hans stemme lød rolig og jevn. Nå er Terje Vigen igjen seg selv, inntil nå gikk mitt blod som en stenet elv, for jeg måtte ha hevn. De lange år i prisonskvallen, de gjorde mitt hjerte sykt. Bakefter lå jeg som heiens halm og så i et brådypt stykk. Men nå er det over, vi to er kvitt. Din skyldner for ei med svik. Jeg ga det jeg hadde, du tok alt mitt. Og krev om du tror du urett litt, vår Herre som skapte meg slik. Da dagningen lyste, var værmannen frelst. Jåten lå lengst i havn. Med natten saga tau din og helst. Men hvitt får dog Terjes navn. Drømmenes uværskyer grå, feiet en stormnatt vekk. Og Terje bar atter så rank som få, den nakke som krøktes, hin dag han lå. I kne på korvettens dekk. Lorden kom, og my lady med, og mange, mange med dem. De ristet hans hånd til farvel og Guds fred, der de sto i hans ringe hjem. De takket for frelsen da stormen pep, for frelsen fra sjøgang og skjær. Men Terje strøk over barnets slep. Nei,
Den som frelste, det verste knep, det var nok den lille der. Da jakten dreide for Hestnesund, det heiste det norske flagg. Og litt lengre vest er en skumkledd grunn, og der gaven den glatte lag. Da tindret en tåre i Terjes blikk. Han stirret fra heien ut. Stort har jeg mistet, men stort jeg fikk. Best var det, kan hende. Det gikk som det gikk. Og så får du ha et takk da, Gud. Slik var det så han en enkelt gang. Han lå ved brygga med fisk. Hans hår var hvitt, men han lo og sang, og var som en ungdom frisk. Til pikene hadde han kjent som med ord, og han spøkte med byens barn. Han svingte sydvesten og sprang ombord. Så heiste han fokken, og hjem han for. I solskinn, den gamle øen. Ved fjerde kirke jeg så en grav. Den lå på en værhard plett. Den var ikke skjøtta, var sunken og lav. Men da var det også sitt sorte brett. Der sto Terje Vigen med hvitmalt skrift, samt året han hvile falt. Han lå for solbrann og vindens vift, og derfor ble gresset så stritt og stivt, men med hvite blomster iblant.